Da vi inne fra Strategikon 8. Espen mot Christian. Nids mot Tau. Ja, du fikk plassert den. Ja, bra. Så litt på bassen her, men ikke. Ja, nei, det var fint. Må ta en del restraint test, eller? Ja. No! Det er veldig spesielt at den er indestructible. Men ja, sånn er det. Ja, den da? Den der, Sky Shielden, kan ikke ødelegge den. Det går ikke an. Det er litt sånn som en vanlig bygning eller ruin, og du kan ikke ødelegge den. Nei, bygning kan ødelegge, men ikke ruin. Nei, jeg har ikke sett. Det er litt sånn som en skog, da. Ruin er veldig ødelagt. Ja, ja. Nei, men kommer du med heavy flamers i en skog, så brenner jo ikke skogen ned. Det burde den kanskje. Hvor gamle dager det i praksis ja, ja. Hele Battlefield. Det hadde faktisk vært litt morsomt. Galaxy Burn her. Nice. Og objektiv, der? Her oppe. Der, ja. Så det et objektiv inni der. Inni, under, bak. Ja. Der inne. Her har vi en fly rant. Jeg fikk stealth på ruin, så de har stealth på 3 pluss cover. Stealth ruins, ja. Nice. Warlord trait. Ja. Den kul. Det passer bra. Hvem som warlorden? Det på bike. Bike og Thunderhammer, ja. Nice. Han har det på modellen også, ja. Nei. Fiksa han. Det er bra. Kult. Nei, men bra. Lykke til begge to. Vi går over til Mr. Sportsmanship. Du har din Aegis og alt i reserve, eller? Nei. Nei, du spiller på orker og har ikke deployet enda. Jeg mangler 60 orker på bordet. Jaha. Nice. Kommer etter hvert. Der, vet du. Nå har vi gutten. Se på han. Det blir mye kul. Helt sinnssykt kul. Men det finnes en som er enda større, ikke? Finnes det en som er enda større? Nei, det er Cordial. Det er den største? Ja. Du ser på basen da, jeg kommer tilbake til basen. Ja, ja, ja. Nei, jeg ser det nå. Der, vet du. Det er the biggest, baddest orc. Så ja. Helt brutal. Når du ser på forfra, så ser den ikke så stor ut, men så ser du comparable til Viking, wow. Ja. Bare objektiva, der. Yes. Bøtta. Red paint. Og så har vi bak her. Nice. Hva du har for noe? Så her, vet du. Mirage, drop-ons. Boom, boom, og boom. Er det The Griffin du har, eller? Mm. Er det, nei, hva er det? Basilisk. Det basilisk, ja. Kort løpet basilisk. Basilisk. Jeg følte ikke, jeg trenger ikke den der 240-tommer-sjekkeren. Nei, nei, sant. 120. Ja. Avsagd. Så bra. Det er større blast. Mm. Apokalyptik, er det ikke det? Jo, jo. Ja, ja, jeg tror det står i boka. Jeg har ikke boka med meg, men jeg tror det står. Nei, bra. Lykke til. Yes, så har vi Knut, regjerende mester. Hvordan går det, Knut? Knut er regjerende mester, men han er bare nest best i Norge. Ja. Akkurat nå. Ingvar slår den. Ingvar slår den fortsatt. Han har ikke vunnet turnering på flere år. Men Knut, du vant altså forrige turnering på Invasion, og du vant forrige Strategikon. Hvordan gikk det i Bergen igjen? Var det andre? Sterkt. Med Eldar, faktisk. Første premie var Brownies. Brownies er første premie, ja. Stemmer. Men da er det gode for hat-trick denne gangen, da. Nice. Hva har du å ta med, Inge? Dette. Er det nok? Og dette er jo Forge World Kisser, da. De er jo kjører dritfette. Kjører 6 og har solgt det. Ja, kjører 6, går ut 6 og så har jeg solgt det. Opp til 12. Og så er det pluss 2, det er 6. Opp til ganske langt, men... 24 er teoretisk mulig, men ikke akkurat noe du gambler på. Nei. Jeg tør nesten ikke å ta charges, jeg er over 4 tommer. For det er sånn... Ja, så ruller du et dobbelt en, og så står du der som en idiot. No. Det skal godt gjøres, han har 2 pluss Eva da. Jeg vet det. Det som er så irriterende er at han hadde 3 pluss og kunne bare blaste han. Nei, nei, nei. No way. Det er grunnen til at han står fremst, merker jeg. Men Missile Launchers, er ikke det litt sånn 4th edition da? Nei, nei, det er Forge World. Jo, jo, det skjønner jeg, men Missile Launchers? Jeg har sånne, ja. Originale. Nei, Missile Launchers er fortsatt veldig godt. Ja, fra Space Crusade, eller? Fra RPG. Da har de så sånn ut, ja. Åh, det fett. Nei, det ikke... Det de lenger da, jeg tok det bare om dagen sånn. Takk for tilbake, og jeg hadde bare lille båt siden jeg stedet. Den har Hurricane og sånn der Hurricane. Hurricane Bolt og så en Multimelta. Nå har jeg sett den feien, jeg skal stå. Ja, gutta, dere har bare 2 timer og 38 minutter igjen, så dere må få farta. Nei! Nei, jeg har
Og det tvillingbolter. Nice, nice. Vi går videre bortover her. Hei! Jo, det har jeg. Skal vi gå og sjekke nå? Ja. Litt øyeblikk, skal vi sjekke regler. Ja, ah, vi har Hellhounds, og vi har Chimeraer, og det Vastroyans, og det så deilig. Åh, så fint. Det ikke min her, sånn. Nei, nå må ikke du si det da, vi ødelegger jo hele greia. Hvem sin her da? Hvem sin her? Simen sin her. Dette jo vidunderlig. Det var jævlig fint. Ja, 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 kjempestilig. Det passer utrolig bra med snøbord da. Du fikk et snøbord, ja? Ja, det ser jo ikke at det er snø i ørken. Det var helt tilfeldig. Jeg sitter og krysser fingrene siden jeg kom hit, så det kunne få det bordet. Hvis jeg kan klette av passen. Charged! Jeg faen ikke har vitt sånn tilbake, vi dør jo uansett hver gang. Sitter folk inne i? Ja, ja. Så jeg en TV-server, en kontrollserver, så jeg får scoring der TV-serveren, og dette med noe mer. Ja, ja, ja. Riktig. Mm. Så ja. Nice! Det kommer nå. Så der. Mm. Can you hear us the nice. Åh, så synd at jeg ikke har et kamera som som klarer dette her fokusgreiene. Åh, vi må prøve. Se her, Free Heresy Death Guard. Med, hva heter det? Heresy Pattern, heter den armoren? Mark 3 Iron Armor. Det må jo være det når det første er. Ja, ja, ja. Jeg har insignia på de folka mine bak her med... Ja, det kommer bilder av den. Dumme fokus. Alright, vi tilbake i runde 2 av Strategon 8. Her har vi Mr. Sportsmanship og Espen. Begge fikk full pott i forrige kamp. Og da det på tide å finne ut hvem som best. Hvem som ligger høyest på rankingen av dere to? En ned? En til fjerde. Oi, oi, oi. Riktig. Så det er close, altså. Det anybody's game. Fire. Og så tre. Veldig aggressive disse tau-greiene. Ja, de skal fem og de vinner jo nærkamp mot sånne. Ja, det sant det. Heavy bolter. Fjære. Boltere. Jeg går til round, da. Twinling. Heavy flame eller flamer. Det var fire. Plus 2 wounds. Plus... Nei, ja. Så 5 9 wounds. 4 av de er dead. Ja, hva skal jeg ta først? Jeg tar dead først. Ja, da det 4 nå. Look out, sir! Ja, han hatt. Snakkes! Jeg har 6 oppe 5, ja. Ja, jeg hadde 6. Bye bye! Ja, objektiv det der! Yes! Herlig! Det er det 2, da. Det litt irrelevant. Nei, nei, her all bets are in. Gå for... Åja, du har ikke så mye igjen på brettet, nei? Nei, jeg sist, altså. Jeg får hele min tur. Det skjønner jeg, men hva har du på brettet akkurat nå? Du har en drop-pod, de gutta der. En pen. Kaboom! Give it to me! Nice! 5 dommer! Ja, det blir en del, det. Yes, på bord 2 fra toppen. Her Christer Ingvar. Gikk også på en solid seier. Her det jo skikkelig mølge. Se på dette her. Men fortressen for øvrig ikke noe noen av det tatt med. Det terreng. Så det blir sånn dilapidated for da Arbor 12. Men cover og battlement, så det som en. Her vi også en toppkamp. Deathwing mot Deathwing. Ja, stemmer. Vi har Deathwing. Så 6-8.
Deathwing. To sekser. Og Necrons. Hva skjedde nå? Jeg skyter frem av sokkene. Skyter du flyet? To sekser. Sveis. Klarer vi nå, penetrate? Nå! Er det ingenting. Men så skyter vi røven. Ja. Sekser for å treffe den. Ja. Ja! Oi, to hit. Over 11. Pen. En pen. Og ingen ting. Ingenting. Det er vel... AP2. Hvis den rend, er det AP2 eller AP3? Rending AP2. Er det det? Er det ikke 3? Ja. Er det ikke rending AP3? Rend AP3? Sjekk det da! Ja, jeg vil sjekke det. Sjekk det da! Her blaster febrilske bøker. Rending AP2! Ja, men det wounds. Against vehicle, armed penetration roll of 6, så da får du D3 to be rolled. Ikke AP2. Oh, ah! Så da ble det bare... Hva ble det da? Immobilized? Locked velocity? Hvor fort kjørte den? Precis 18? Da får den kun lov å kjøre precis 18. Kan han snu? Ja, ja. Som vanlig. Men han kan ikke gå i hover mode, så hvis det keyser inni, så det shit out of luck. Kanskje han går i hover mode lenger? Nei, nei. Fantastisk. Grey Knights, Golden Knights. What silver? Det er utrolig sølv. Det er det. Åpne Har dere begynt det nå? Ja, nå begynte jeg å ha tatt Black Eye. First blood! Nei, det var ikke nei. First blood. First blood var inne der. Åja, oh, oh, ja, så du har tatt noe enda mer? Ja, ja. Nice. Med han ene der. Ja, ja. Bra! Jeg vil si en rytter. Åh, Land Rider Achilles. Oh yeah! Ah. Nei, feil. Fortsatt-modellen er der. Ja. Og så er jeg med han der. Og så Keresen. Hvorfor skulle det ikke være en lovlig modell? Jeg har bare gjort det. Den var bare sånn litt over 100 poeng, så to er en rifleman. 155, ja. Helt korrekt. Okay. Fordi den var de... Du har jo solgt den på den, ja. Ja, ja, ja. 12 skudd. Dakka, dakka, dakka. Nei, ikke enig. Veldig enig. BS5, ja. Skyfire Interceptor. Er så stygt det. Her har vi Knut som gikk på et smell. Reigning champion. Så dette er jo egentlig sånn bunnkamp. Ja, ja, ja. For det begge gikk på et smell. Ja, ja. Ja. Nå ropes det. Hva sier du? Vi drepte en character challenge. Da er det premie. Hvem var det som... Var det du? Ja. Nice! Da får du en Chaos Space Marine Chosen. Da må jeg hente premie. Er det siste runde da? Ja. Oi, oi, oi. Den er hund. Ja. Det er 2 pluss. Knut klarte 2 plussen. Det ligger om til at dette er det eneste for meg. Hvor mange poeng er det du går på nå? Jeg bare mindshacker meg en gang. Er det close eller? Det er close. Vi var kjappe på slutten da. Vi ble ferdige på god tid. Dere klarte det? Bra, bra, bra. Over en modell igjen, så vi droppet siste. Ja, oi, oi, oi. Hva du skal drepe? Tervigon. En. Åh, oh, Tervigon. Nice. Klarer vi en til opp en? Ja. Så først, du kan teste objektivet også. Yes. Ok, greit. La oss finne ut om det var igjen. Det er jo så lukkig. Hva skjedde? Nei, det er jo ganske jevnt. Ja, jevnt. Fordi at du har et objektiv der, et objektiv der, og et objektiv der. Det er objektiv. Jeg har ett. En gang til, hvor er objektivene nå? Her, den er contestet. Ja, den er contestet. Den er contestet. Den er ikke contestet der igjen. Å nei, kanskje ikke det. Se der. Den er for langt unna. Ja, du har den du, ja. Ja, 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 riktig. Det er problemet mitt. Men du kontester den med din Tervigon. Ja. Fordi du ikke klarte å sløye den. Yes. Yes. Den har han. Ja. Yes, ok, så da forløpig så er det 1-1. Nei, han har den. Han har den. Og du har den. Ja, og du har den. Så da vinner du med 2 vekk.
timer. Og vi har vi står likt på secondaries. Likt? Ja, jeg har to heavy supports og linebreaker. Han har både first blood, altså first blood og line. Ja, riktig. Riktig. Bra. Men altså ja, 6 mot 5 da. Nei. Nej, så han där tar upp alltså han nej nej, för du har 3 9 12 6 ja. 12 6. Okej, kul. Så bra, då har du faktiskt 4 minuter att ta pause på och så är det en halvtimme pause. Och snitt en gång till? Är det kort över nästa kapitel? Nej, halv. Ja, ja, god pause. God pause. Ja ja ja, god pause. Må jeg ha ordentlige pauser? Begynner folk å bli ferdige, ja. Bab! Mm. Oh, so pretty! Se han. Ser det en gang, ja. Det fin, altså. Det fin. Det fin. Hva her da? Ganske nice. Alright, det ble faktisk kamp på meg. Vi spiller mot Free Harrison Death Guard. Og der står han gubben. Så yes, Vanguard Veterans har nettopp kommet inn. Kul da. Kjempegulle. Tatt rett ut av hørt søsbøkene. Ja, ja. Det ikke godt her. Du har ikke gått med de der, nei. Nei. Eller, nei? Nei, de har jeg gått med å kjøpe. Du har gått? Ok, yes. Hva har du igjen? Jeg har ikke skal. Du har gjort det du skal? Alt jeg skal var shooting. Ok. Og jeg kan rønne litt da. Jeg kommer til å gjøre det. Ja, det er helt ut. Jeg kommer til å rønne med dem. Ja. Ja, har de flit? Da får du ikke charge. Hvis du har sålt 12, så går det greit. Ja. Ja, da gjør jeg ingenting da. Nei. Det er greit. Skyter her. Det er 1, 2, 3, 4, 5. Det er 1, 2, 3, 4, 5. Og det er boltere. Det er boltere. Ja. 6, 7, et som er på ramme som er rett. Ja, ja, ja. Skyter på. De der, ja. Ja. Chosen med Marco Korn. Var det ikke 7, var det sånn ut? Er alle innenfor 12, eller? Jeg sjekket. Ja. Sjekket? Nei, du skulle ha sjekket, altså. Ja, ja, ja. Jep, jep, jep. BS4. 3 pluss. Hva da? Ja, vi kan ha gått bedre. Ja, vi 8 hits. Ja, og så er det femmere på vunn. Marco Nørregud. Så 2. Da tar jeg 2 saves. Og det gikk bra. Så tar jeg 2 episodes. Ok. Jeg hadde ikke kunnet det samtidig, ikke sant? Fordi jeg har samme B, samme styrke, samme alt. Men det går bra, ja, ruller vei. Og null. Jep. Her er det 1, 2, 3 boltpistols. Ok. Har du bolter også der? Nei, det er boltpistols. Bare boltpistols. Ok, yes, kom igjen. 3 hits, 5 rød. 1. Jeg tar og ruller den. Ja. That's it? That's it. Skal du runne med noe? Ja, jeg kan runne med de. Runne med de? Greit. Six. Alright. Ja, vi bruker den nye kaosboka. Så har vi altså en ny defiler. Vi har nye Kornbesøkers. Nye Chosen. Med Mark & Nurgle. Og nye Thousand Sons. Og han, Sorcereren, han duka seg selv. Første han gjorde, boom, dev, ferdig. Hellbrute. Og her har vi da Kornlord med Mark & Korn på Juggernaut og Korn. Han elsker Korn. Ja.
Jeps, da vi på Assault, eller? Hva skal charge? Skal du charge Oblitz, eller skal du charge Lord? Jeg charger Lord. Lord. Jep, den grei. Da skal vi stoppe filmen litt, jeg skal se. Da skal vi slåss. Ok, skal vi se. Da jeg initiativ 5. Jeg har 3 attacks I base, og pluss for at jeg har 2 våpen. Og så jeg pluss D6. Det ble 2. Så jeg sånn. Challenge. Challenge. I challenge you to duel. Mottar du eller nekter du? Du godtar? Greit. Da skal de to slåss. Jeg har weapon skill 5. Og traff med 5. Styrke 6, eller noe sånt. Masse. Så, ja, skal vi se. Han har vel styrke 6, ja, pluss 2. Så da ble det 4 wounds. Har han invernable save? Han har han ikke. Nei, da han dev. Jeg får ikke shot tilbake, eller? Nei, da. Smack, smack. Da mistet du 1. Da får jeg rulle på tabellen. Woohoo, Chaos Boon Table! Det 10, 65. Han blir en Demon Prince. Hahaha! Andreas! Han ble en Demon Prince! Lorden! Nei? Wow! Ja, sånn da! Han ble en Demon Prince! Jeg kan rerolle da. Skal vi rerolle? Vi reroller det. Nå blir det en spawn, følg med. Nei, ok. 40... 44! Jeg aner ikke hva det for noe. Vi sjekker. Funger med Lorden? Nei, nei. Jeg klarte ikke å gå med inn der kampen. Var jeg der oppe? Ja, ja. Ja. Tabla. Alt for mange med Chaos Marines. Takk, tass, tass, tass. Nei, han stygg han, Lorden. Helt klart. Masse angrep. Han rullet jo sånn... Hem på det demon-weppen og sånn, da var det jo helt til jula. Hvis det tidligere hadde vært smart å slutte Betty for å banke opp han, så hadde det vært også det I andre. Ja. Ja, ja, ja. Nei, jeg ser at den kan være fint, fordi det veldig mange spiller Space Marines, og det ikke dyrt, det 5 poeng. Det fint, ja. Og det jo ikke den leadershipen du tar på den. Nei. Men reroll mot alt av Space Marines er kos, da. For det sånn, da vil du virkelig ha han I nærkampen. Da gjør du ikke så mye på WC-en her. Nei, ikke sant. Yes! Takk for kampen. Og så ser vi hvordan det går med de andre her. Hvordan går det med dere, da? Plasma Blast mot orker. Nei, ja, de har jo ikke noe arme seg likevel. Og organisere og rundt og sjekke at alle har det. Hvordan går det her, da? Se dead pile. Nei, jeg nesten hypet. Nice. Nice. Det revenge for sist. Nei, det din venner, da. Det jo din tur. Vi kan fortelle som Nightfight. Ja, det kan du gjøre. Nei. Det var ikke Nightfight. Det er et pussy prosjekt, da. Det jeg ruller for Nightfight. Vet ikke hva klokka eller hva greia? Chaos Marines! Woohoo! Halla, hvordan går det? Det går ganske dårlig. Det, oh ja. Det sånn jeg følte det da jeg spilte med Knut da. Det var vondt. De døde? Nei, det bare av. Nei, det bare av. Det min tur. Trixie. Hvordan går det? Det masse toalettpapir på brettet, det meningen? Det wrecked, ja. Rex? Nice. En melta. En melta. Traff. Treffer. Åh, der dabba han. Out to ground. 6 plus. What? Nei. Så det Ninja test. Charge. Ninja test. Fast. Ah, du charger den. Ja. Overwatch. Nei. Ja, vi tillater Forgeworld. På strategikon. Så det bare å komme med fancy flyers og anti-air og alt som gøy. Det så veldig mye fortsatt, da. Det ser ut som det ikke har så mye igjen, Herman. Nei, det rart det der. Hva du har igjen? Jeg har en ny der. Og så har jeg den der. Og han.
Og jeg har fly. Den ikke på bordet. Nei, jeg har bordet. Så du klarer å ta ut flyene hans? Ja. Storm Raven. Ja, du har Storm Raven, da? Nei, det Storm Raven. Det hjelper. Åja, den spekker. Nei. Der den nede. Ja, det fint, da. Nice. 50 minutter igjen. Det skal gå bra. Her har vi fått svaret. Ja. Hvordan gikk det? Vant du? Se som den ligger på toppen. Jeg har ledet inn på 3 år. Nei, jeg tror ikke det. Er det ikke? Vi får se. Jeg er litt usikker. Takk. Jo, kanskje Espen. Nei, det var det ikke. Nei, usikker. Eller han vant, er jo da. Ja, nei, men da får vi registrere det. Alright, vi inne fra søndag. Dag 2. Vi strategisk konfetta. To tilfell mat. Det de grønne i maten, så vi smalte jeg kan ha. Ja, det neste greier. Hvordan går det? Runde 2? Ja, det begynner å tynne seg ut i rekken her, men... Det her er død Terminators, altså. Nei, det her. Det dødt? Å, det såpass, ja. Her var det neker om fly, ja. Hæ? Ja, neker om fly overalt, det. Her er en unholy alliance, det ikke noe i gang. Nei, det neker om så greit. Ja, så i samarbeid 8. Ja, og jeg tar planlagt det. Ja, hva har du tenkt å gjøre med de flyene der, da? Nei. Gett. Skal vi ta vel ikke? Ja, det er jo en ganske dårlig jobb med en så langt, synes jeg. Nei, jeg bare venter til han tar den, og han henter den ned til meg. Å ja. Nei, nei, det er riktig. Her har vi Andreas, han spiller med Chaos. Wow. Legg merke til at de der ikke får tatt ut det. Denne runden? For det første. Hoppet de ikke ut i forrige? Nei. Dette er runde 1. Åja. Åja. Ok, greit. Da beklager jeg det på det groveste. De får skyte litt på pistoler, da. Ja. Det var det, da. Hva er det greia med piperenseren? Det er carbonet. Det er, åja, åpenbart. Åpenbart. Tenkte det var obvious siden det var grønne? Nei. Og så, hvordan går det med artillerifesten? Jeg bare ser hvem som får objektiv, så kan jeg bare slingshotte det bak i min deployment. Ja, og stå og bli skutt på. Basically. Ja, men det er greit, det. Det skal ikke være negativt til det, jeg. Bare holde ut i 5-6 sekunder. Ja. Og så noen dæmoner. Har du noen fearless da? De er fearless eller? Alle dæmoner er fearless. Ja, dæmoner, ja. Ja, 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 ja. Ja, da hjelper jo ikke med Infernus, nei. Faktisk. Det er litt juks. Ja, du synes det? Ja. Hvorfor det? Jeg synes det virker som om folk har glemt å oppdatere reglene på dem. For de burde på en måte vært med i A2 og Apocalypse-boka. Ja, som andre du mener at de er for gode. Det mener du også. Du mener også at de er for gode i forhold til 45 poeng. Jeg mener at de er gode, ja. Jeg tror det er poeng, du må betale deg 25 poeng i forhold til 45 poeng. Koster den poeng? Det er sant, 25 poeng, ja. 25 poeng. Men du mener fortsatt at den er for god for poengene? Jeg mener at den burde ikke vært der. Nei, ja. Nei. Nei, men så lenge vi enige om det, ja. Det greit. Men det mange andre regler som tilsvarende. Ja, ja. Sånn som ikke, men ja. Jeg enig. Så... Jeg kommer ikke til å bruke den igjen. Charge for the Emperor! Så fin. Hvor er den andre? Det var bare en. Ja, så ser jeg. Hva som er på vei? Ingenting annet. Hva er det? Åh! Hvor er de da? De er døde. Og de er døde? Jeg var... Så slem du er. Hæ? Ja, men hadde du ikke noe på brettet? Nei, men... Det var det på 2, vet du.
Ikke helt på turn 2, men enda for hans turn 2 som var... Ja, ikke ende game turn da. Nei, player turn. Jeg skal ikke ødelegge kampen deres. Jeg bare går med meg. Ja. Ok, ok, ok. Ja, greit, greit, greit. Skal ikke krangle på det. Daka, daka, daka. Å, så gøy. Contentor og fly, ja. Herlig. Ja, det bra. Bra, tar jeg seks på cover saves? Da. Altså, dette bordet her, Hva? Er det noe no galt med bordet her? Mye er galt med dette bordet. Hva som er galt? Ingen, ikke noe terreng. Ikke noe terreng, mann. Jeg synes det er fantastisk. Er ikke dette terreng? Det er jo en tjåka fullt. Så åpnet ikke går an. Hva med å hoppe i vannet, da? Det er ikke noe cover save. Ja, ja, men det, that's the risk you take. Du skulle tatt med noen sånne der Venom tropes, da vet du, så hadde du hatt ditt eget cover. Nei, ok da. Den beste unten i boka som til og med blir nerfet i fucken. Den blir nerfet i fucken. Hva er den bedre enn Pyro Wars? De runner. Ok. Første der. Ja. Boom, boom. Oh, den var skjev. Hit. Og... Boom! Cover save! No. Det gikk så bra, så. Boom! Og ener. Og hva skjer da? Å, jeg bare glans. Kjellig. Ja, ja.